good. I kampens sete her. Ah!
mellomtid. Her det et eller annet. For det vil ikke klokke. 32 så langt. Det sier om det. Ja, får vi se om det hvit bil, ja. På Hansen. Første mellomtid passering. Da må du tro gjerne på slutten her. Skal du klare det? I den klassen her på Trond Dobbeltrøm Martinsen. Ikke uventet det, for han har det. Det bare å fyre påover. Nå kommer inn. Kristian, kan du opp der? Etter deg, Herbjørn Skjærer, er det bare... 30-24. Herbjørn Morsdal legger seg inn bak Herbjørn i åpning, altså. Øler litt bak. Og på hvit. Mellomtiden på Geir Myte her nå.
29.85, her går det for smått, han mister. Når det fire apparatet skal du være med her nå, er det siste del du skal gjøre da. Ligger nå. Det 30 gjør vi, 28.30. Som er her, låser du. Hva kan du? Her er 28.39, kommer øyeligst til feilere. Petter Paulsen. Ikke noe mellomtid på deg. Få gå. Men vi er. Her er du fastsett allerede, så den klarer vi ikke. Åh, sliter litt med mellomtid. Mellom 10 på deg, nå er det mellom 10, og så plutselig så er det sykker. Nå tårer du ikke pausa. Det vil den ikke. Mellomtid nå da. Åh, det er det alt. Det er ikke. Hele Sysilikonsorten kommer oppover her nå. Magne Gjerbav, Trøndelag, Nav Motorsport Trøndelag.
utstrålingen her. Kommer nede i bakken her. Kommer grønne alle for her. Kom her, Gøtre. Volvo original på ett. Kjører fire ut nede, eller hva driver han? Vi skal kjøre bilen. Kom igjen da! Kom deg til mål! Det blir noe drøft ut. Skal du finne denne runden? Kom her! Han kommer til siden, så får vi deg! Ja, ja. Kina Utesal, Hønefoss kommer og får deg! Det er 36, gjør vi. Det er litt spennende her nå, da. Her ligger han i hvert fall. Det er en bra forhold. Hester opp, og så blir det klart. Inne på 54-61, ja da. Det er 31 på mellomtid. Det er jo ikke man viser. Vi ser hva Glenn har fått på slutten her. 53-50 hadde du i første omgang. Så får vi oppleve det her da. Kjører på hjemmebane, så absolutt. Inne på 54-64. Det gjør vi. 29-30. Da har vi grepet her på første mellomtidpassering her nå. Hansen. Vi klemmer til, da. Vi har fått øynene helt til. Det er jo ikke det, men det kan bli bra fjellet på her nå. I Østfoldhus er vi inne på 53. Det er nøyaktig samme tid som Hansen. Barn her da. Og så kommer det til å komme der. Det er til salg. 5, ja. 9-0-1 i gang. 29-0-1 og rakkes til Hansen. 9-0-1 og rakkes til vår første mellomtid. Og
52-28 her I første. Tror vi skal forbedre avstillet her nå, for det er en god avstilling. Ja, inne der. Ja, 52-63 her da. Hadde han I første gang. Og to. Og gjør 40. Så det håp å kunne gjøre på siste del viser det seg. Vi skal se hva du klarer. Magnus inne på 53. 29. 19. Litt raskere, men du helt I topp her nå med det. Inne på 53-0. 76-0. Leder en ball, og skal han sette støtte på Bråten. Han får 28-75, altså. Passasjøren kommer opp over her. Det var en litt dårlig avslutning. 33-75. Inne der på 52-90. Bråten fin, den dreier. Har en svakere tid, men 53-35. Vi har så stor tid. Her kommer TV-kjøret. Det fortsatt å dele. Å, putt. Men han står midt I veien, så han starter fort opp igjen. Men han gjorde en feil inngang her, og ble stående på tverren, og har spolert sine muligheter. Og klokka løper, og det blir ikke noe ut av det. Og jeg inne I mål på 1-20. Kjetil Grøtterud, nå har han bestemt seg. Her skal det fyres. Kommer Grøtter opp her. Gjør 5-20-9-50. Da spørs om han klarer 10 etter Grøtter. 50-90 var det. Ja, 50-0-1 fra dette gangen er gått her. Og bunger litt mot mål her, men gjør 5-20-9-50. Seks I mellomtid på Nilsen her da. Inne på 51. 9-69. Ja, det Nilsen her nå. Den åpningen der, Martinsen. Nå har jeg fått det her til åpne her nå, Martinsen. Ja. Inne på 52-70. Lise, nå skal vi se. Ja. Så det nok ikke mer. Den presser seg inn på 58. Der på 5.
41-62, og da skjedde det. 29 blank, legger seg bak Larsen. Åh, da spørs om du skal holde på Larsen da, eller skal det bli sambo her? 1-62 har Larsen. Nei, det går ikke! 26-80. Kommer opp her med sin inne der, 20-21. I 9.74 var under, så er Ask, der styrer vi inn mot siste sving. Det går ikke, nei det gjør ikke det, Herbjørn. 26.71, ja. Der er Herbjørn Ask. Geir Paulsen, nå er det noe på gang her. Geir Paulsen kommer oppover her, fire på. Gjør en god sving nå, led av maskin. 49.51. Det var vi klare på slutt her da. Det er det tørre å holde for deg. Få medlemmer. Inne på 49.96. 67. Og kommer opp her. Da myter slett inn av takk her nå da. Vi finner Subaru. 49-04! 26-23! Er i støte med sin Citroën-telemarkedet her nå! Kommer han i fullt trøkk oppover her med sin Citroën-Xara! Han blir beste tid på siden her nå! Gjør en kras inn i sving! Ja da, det gjør han! Ja, spørsmålet du klarer å ta igjen opp på slutten her! Og meg der kommer! Kommer fort nok, 48-23, det er en kanon tid, dette er det der! Åh, var nede på 40! 26-63! For å si han er glad! Oppover! Er det bare å fire på? Oppover for seg, så vi klarer den! 48! De er på vei oppover i løypa! Nå. Gjør 52. Kommer opp her nå. Går inn på 55.09. Vi er altså på mellomtidpassering, du. Er det du, Drømma? Inne på 56-30. Han legger seg på 49-80, ja. Og da blir det andre bolle. Ja, han går til tet med det, Trøtta. Det var det som ikke sette her. Del av Svarten Berntsen er på vei oppover. Inne på 51-05. 28-99. Kommer her i
Martin Vola. Oi, oho. Ja, 50-0-1. Gjør 52-26. 50-27-3. Det er den siste delen opp her da. Finner det rett i spår og hår og finner på her. 50-80-80 gjør han. 50. En gang til. Den er bra. Den er bra, Kato. Den er på 49,72. 27,50. Ja. Tato her nå. Å, det knasa. Går det? Ja, ja. Det er klassen her. Bare gire på her nå, Tommy. Og her i sluttfasen av sitt andre forsøk her på Nordfjell. På 56,95. 28,27 bak henne. I 5.35 har du. Den skal vi slå nå. Kom igjen. Fyr på. Se der, ja. Den gikk i 1.75. Kommer det her. Erkel. 26-09 mellomtidpassering. Raskest av disse som har kjørt det nå. 1-6 her. Da er det noen kjøreren. Da er det flykkjøringen her. Inne på 48-66, ja. 40. Tilbake. 26-40. Mellomtidpassering. Kommer han med sin Mitsubishi. Klare 49,95. Vi har da, han gjør 26,30. Mellomtidpasseringen. Han gjør faktisk. Fasen her da. Det blir spennende nok dette. Det blir nå far nå. Gjør ja. 3,26. Inne der, 32,85 på ingen gangen. Hvordan grøter du er ved den mellomtidpasseringen der? Ja, det er spørste om ikke ordet. 59,64 må du under. Skal du stå over her nå? Kommer han med sin holde og bremser seg inn her nå. Ja da. Ja.
Det er bra hjulpet oppover her, hvis du sånn. Her går det så reiken fraser, ja, det gjør det. Da er det så slink der, det kan du se. Det er noe galt i forstillingen der. Nå er problemet med å komme seg til... Det er det. Og med autosalg, vet du, så går det unna. Anders Bråten som leder her med 51-82. Inne der på 52 minutter. 78 i mellomtid. Da spørs om det går fort nok. Her har han Båtholdsbyen her. Inne 52-35. Ja, 28-30. Går inn på 51-28. Han er en trekstad kjører. Han har kjørt på både Sigrad før, det har han også absolutt. Ja, ta på mye tid! 29. Det er raskeste fall. Kommer opp her nå, i kjøttet han sitter der. Inne der, ja, se der. 28-30. Det må Magnus styre på. Robin har kjørt bra han nå, altså. I tvil om det. Kommer... inne på 51. 27-38. Han har gjort et perfekt løp i siste omgang. Der er vi på 45. Tønnevåsgjøren kommer her. Åh! Det var 27-69. Kommer opp her nå. Kommer bak! Inne der. Det blir for svart. Går han opp her. Siste meter av den. Ferdig
De kjørt på 52. 57. 57. Over i sin 340. Innebra. 26. 26. Bra. Kappen er noe på gang her nå. Kjetil Grøtre i single Ola Fredriksen. Det er jo bare fire verktøy her. Nei. Det gikk. De satte veldig at de passer inn som Grøtre. Ja, avslutningen da. 49-31 har Kjetil Grøtre. Og bra opp her nå. Fire på. Det er en øvelig til hans utgjørende. Ja, det er bare hard i jobba. Så gjør det noe siste avslutning her. Det er bra opp her nå. Det er der først. 70. Ja, 27-3 av før, ja. 27-3 av før. Trekkert på Hansen. Det er tørre forhold og perfekte forhold. Da er vi 49-60, ja. 43 som Martinsen i siste omgangen. Inna. 27-60. Du gir 40 opp i høyre. Vei videre oppover har beste tid 54. Bak bil, skjønner du, så det er liksom ikke, så det rekker ikke helt til her. Nå er det tørre forhold, da. Det er utrolig å ha bak. 52, 37, 27, 30 skal det holde. Kan hende det kan gå. Kommer oppover her nå. I Farsans bil. Hjelpe ligger bak, Sandmo. Du er åpne elve. Du er åpne elve, du ligger bak. Jeg vet ikke om du klarer dette her. Jeg tror du har tatt på slutten. 7, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mercedes. Kommer opp her nå. 49-26-22 er foran. Og kjøren virkelig inne her. Det der gjør 31. Det ser som han var litt roligere nedover her nå. Han kommer rolig også. Det var veldig rolig. Rolig av han sett. Det er et slags teknisk problem her. 55. 26-13. 26-13. Det var det. Første mellomtidplassering. Har de kuttet i nå. Det er avgjørende. Andre enemrunde. Tredje omgang. Det er helt avgjørende nå. Lena Marsson kommer. Inne på 40. 26-21. Dere bak Paulsen. Kan du ta igjen til? Ja, går inn på 48-40. 26-41. Da kommer du på 50. Bra
med seg reisverk og ja. Da henger på kjøkkenveggen. Kjøkken på en trekk her. 2579 på pølsen. Da hadde han sett inn og takket her. Og det gjør han. 25-45 han er foran. Kommer opp over her nå, Stian Erland! Skal du... 25-45 er ulite foran Bølsen! Kommer opp her nå! Kaster seg i siden! Ja, ja, men sånn! 31-21 gjør vi. 31-21. Kommer han opp her. Inne på 56-73. Ja. Vi skal ta løpet her nå. Kamera er på kanten. Inne på 53-67. 28-80 gjør vi. 28-80 gjør vi. 70 inn på 55-09. Kan vi på? Går inn og på. I mellom tid. Inne på 53-05. Da fikk vi noen mellomtid der, dessverre. Kommer han opp her med sin siste uke. Mannen med Suzuki, 71-51. Henriksen. Så kommer Lars Ottenbergsen her. Gjør det på 50-30. 27-35. Syv og tyve før. For å ta grepet her nå. Her er det en kommer. Kan han sette press på de andre da? Det er klart. 7-25 gjør han, det er bra. Han har noe på gang nå. Røtteren. Så det virker de fraser av hjemme. Ja, passer seg inn her nå i siste svinget. Den kommer på for seg inn. 90, 26, 90, ja. Trå på oppover. Men du har i lomma allerede. Inne på 40. Kommer her igjen Subaru Impreza. Og bare er inne på 5. Da ligger du bak Frode. Kommer seg inn mot det bildet her, det tror jeg neppe. Det er fort nok. Har du fått i gang her nå? Vi løper her nå.
blande seg inn i et tett bilde her nå, hvis du får til en god avslutning. Inne der på 49 sekunder. 26-18 gjør han. 26-18, ja. Bra tenkende. Vi har fyr på, Mitsubishi Evo 6. Kan legge et lite frisk av Grøndal hvis du skaffer på nå. Og gjør 48-50. Åh, oh, han går på 25. Ja, det er det. Han har bestemt seg på stoppet. Opp til mellomtidpassering, uansett glass og omgang. Kommer her på de siste meterne. Og gjør det på 47-49. 9-60 er han. Åh, han er inne! Og hva tror vi da, når jeg sier 50-42? Det er Kristian Sandmo som vinner klassen. Gratulerer så mye. Larsen tar andreplassen. 25-45 er ulite foran Berlsen. Kommer opp her nå. Kaster seg inn i siste sving. Og her inne der. Ja, men så klarer han det. På 47-06, dere. 47-06. Da har du vært å stå øverst på pallen, da, vet du. Da har han tatt helt grep i NM. Da leder han både første og andre.